Det er en forbanna myte at det lønner seg å være syk, sa Mimir Kristiansson fra Rødt. Det er en forbanna myte at det alltid lønner seg å jobbe, svarer Høyres Heidi Nordby Lunde. Vi skal diskutere årsaken til denne uparlamentariske ordbruken, arbeidslinja. Og det lønner seg å stå opp om morgenen, da kan du høre Politisk kvarter direkte. God morgen, Heidi Nordby Lunde, stortingsrepresentant fra Høyre. God morgen. Og så er jeg usikker på om vi har med oss Mimir Kristiansson ennå, stortingsrepresentant fra Rødt. Jo da, jeg er her, jeg. Du rakk det akkurat. Du kan ikke skylle på snøkaos i Stavanger, vel? Nei, vanskelig barn. Ja, vanskelig barn. Velkommen begge to. Nordby Lunde, du tar et oppgjør med Kristiansson og venstresiden i Dagsavisen og mener de driver stråmannsargumentasjon av verste sort i debatten om arbeidslinja. Hva er det du reagerer så kraftig på? Det er vel rett og slett retorikken om at høyresiden, når vi ønsker å gjøre endringer i sosiale ytelser, så skyldes det at man ønsker å gi skattelette til de rikeste, mens fordi at de motiveres da av å få lettelser og mer, mens at de som er på sosiale ytelser motiveres av å få mindre. Men det hviler på et falskt premiss om at du alltid går fra mindre til mer dersom du er på en eller annen form for sosial ytelse, og slik er det jo ikke. Men så er det jo litt at vi kan begge ha rett her. Det er en forbanna myte at det lønner seg å gå på sosiale ytelser. Fordi det er ingen sosiale ytelser som gjør deg til lønnsvinner i Norge, og der er jeg helt enig med Mimir Kristiansson og Rødt. Men det er også en forbanna myte at det alltid lønner seg å ta en jobb. Og NRK viste jo det også i noen saker før jul, hvor de hadde to eksempler på uføretrygdede som hadde gått ut i fullt arbeid og måtte tilbakebetale uføretrygd som de hadde mottatt, fordi at de hadde nådd terskelen som gjorde at de kunne veksle mellom uføretrygd og full jobb. Og det skjønner jeg at oppleves som veldig urettferdig, og åpenbart så er det en barriere mot å gå fra å være uføretrygdet og kunne jobbe litt til å gå ut i fullt arbeid. Og det at vi ikke anerkjenner at det finnes denne type barrierer, det tror jeg gjør at vi ikke får en konstruktiv debatt om utformingen av velferdssystemet vårt. Er denne type barrierer du nevner her innført av dagens regjering? Dette her er vel barrierer som både har blitt innført over tid og har oppstått over tid. For systemene og ytelsene kan ha vært veldig riktig da de ble innført, men så har samfunnet endret seg, ytelsene har endret seg og muligheten for å gå i jobb har endret seg. Så det er ikke én enkeltregjering eller én enkeltytelse som nødvendigvis har gjort at det har oppstått denne type barrierer, men de er der, og vi må hele tiden se på systemet og modernisere og oppdatere det, sånn at vi fjerner de barrierene og gjør det enklere å kunne for eksempel da ha vært syk, men ha kommet i en situasjon hvor du nå kan jobbe litt mer, og da må det lønne seg rett og slett å kunne gå ut i arbeid. Men du sier dette er et problem, og bruker dem til å angripe Kristiansson og venstresiden, men Høyre fjernet dem ikke da dere styrte? Jo, vi gjorde mange. Ikke det du snakker om nå, hvis ikke dette er innført av dagens regjering? Nei, men som jeg sier, at vi gjorde mange endringer i de ytelsene som eksisterte, og så ser vi jo hele tiden at det er noe som man allikevel kan gjøre endringer på nå. Så dette er ikke en kritikk mot hverken sittende regjering eller mot Rødt nødvendigvis. Det er mot dere selv, fordi dere styrte på det samme. Det er egentlig mer en kritikk av den retorikken som jeg mener at deler av venstresiden fører, når vi forsøker å vise til at det faktisk finnes barrierer i velferdssystemet vårt som gjør det vanskelig for de som ønsker å jobbe litt og som har hatt utfordringer eller har utfordringer i arbeidslivet til å gå fullt ut i arbeidslivet. Og det mener jeg at både de og vi fortjener en bedre debatt rundt. Hva svarer du, Kristiansson? Nei, at jeg er mindre opptatt av retorikken enn av politikken, og Rødt har foreslått å fjerne sånne regler. Og på onsdag så kan Heidi Nordby Lunde se at jeg kommer til å fremme et forslag om å fjerne alle sånne meningsløse avkortingsregler som finnes. For eksempel et latterlig lavt fribeløp for uføre, det vil jo Høyre fjerne totalt. For eksempel regler som gjør at hvis uføre på barnetillegg har en mann som jobber overtid, så kan de kuttes i barnetillegget. For eksempel regler som den Nordby Lunde hevder, at hvis du får en jobb i løpet av året når du er ufør, så kan du trekkes i uføre
uføretrygd. Men jeg tipper at Høyre kommer ikke til å stemme for det vi foreslår, fordi Høyre har vært med på å innføre, overse og administrere disse reglene. Altså det som er realiteten i Norge, det er sånn, det lønner seg, som Nordby Lunde er enig i, alltid å være frisk og alltid å jobbe. Alle som er syke, alle som er på trygd, vet at du ikke blir rik av det. Men så har politikerne i Norge fra de store partiene, de har designet trygdesystemet sånn at ikke bare lønner det seg alltid å jobbe, men det skal alltid straffe seg å gå på trygd. Også hvis du klarer å jobbe litt ved siden av. Sånn at det spesielle og selvmotsigende med denne såkalte arbeidslinja, er ikke bare at trygdene skal være lave for at det skal lønne seg å jobbe, men hvis den trygda jobber ved siden av, så skal han i tillegg straffes for det. Og dette er regler vi i Rødt har jobbet i mange år for å fjerne. Vi har aldri innført det. Vi har aldri så det i regjeringen og administrert det. Og hvis Høyre er med på å fjerne det nå, så er det vel sikkert flertall for det på Stortinget. Da. Men vi får møtes igjennom et par uker og se hvordan det går med det forslaget da, Heidi. Ja, hva svarer du? Kommer Høyre til å stemme for Rødt sitt forslag om å fjerne de barrierene du adresserte? Nei, egentlig så bekrefter vi mer det jeg nettopp sier. Venstresiden og Rødt ønsker jo å nesten øke alle ytelsene, og så fjerne alle terskler og tak i systemene, og det mener jeg kommer til å faktisk innføre større barrierer, for da vil det jo være mer penger i å kunne sitte på en eller annen form for trygd eller sosial ytelse. Men nå snakket vel han om å fjerne akkurat de barrierene som du tok opp i starten av programmet her, og kommer Høyre til å stemme for det? Da må vi se forslaget først, men jeg mener jo at vi og velferden vår hadde vært tjent med en helhetlig gjennomgang av å se på hvordan alle de ytelsene vi har i dag står seg opp mot det arbeidslivet vi faktisk har. For det er en litt sånn iboende dilemma at vi både ønsker trygdeordninger som skal være til å leve av og leve med, men samtidig at de trygdeordningene skal motivere de til å jobbe, som jo kan jobbe litt, til å gjøre nettopp det. Og over tid så kan nettopp dette ha endret seg, og derfor så fortjener denne debatten en større gjennomgang, en enkeltforslag som adresserer enkeltytelser, som kan bidra til at du faktisk kanskje fjerner en barriere, men innfører noen andre. Og det er det jeg mener at blant annet deler av venstresidens retorikk blir en terskel for, og et hinder til å få en konstruktiv debatt om helheten i velferdssystemet vårt. Kort i det, Kristiansson. Ja, så her har jo Heidi Nordby Lunde bare avslørt seg selv. Sorry, altså, Heidi, men nå er du tatt med buksene nede, for det handler jo ikke om å fjerne de barrierene. Det handler jo om at ytelsene ikke skulle bli for høye. Det er jo det viser seg at Høyre egentlig mener, at man er redd for at uføretrygd i Norge skal bli for høy. Og realiteten er at minste uføretrygd, den er under fattigdomsgrenser. Minste pensjon i Norge, den er langt under fattigdomsgrenser. Minste AAP i Norge, den er betydelig under fattigdomsgrenser. Disse ytelsene er ikke for høye, de er for lave. Og det å sette de ytelsene der opp mot de laveste lønningene i arbeidslivet. Hvis dere mener det skal lønne seg å jobbe, ja, da er mitt svar på det. Da må lønningene opp på bekostning av eierne. Da må ikke ytelsene ned. Det gir jo absolutt ingen mening, for det går ikke sånn å leve av de ytelsene sånn som det er i dag. For gå inn på det han er inne på, det der, Nordby Lunde, for du nevner også et eksempel på hva man kan tjene som fersk butikkmedarbeider. Du sier vel noe sånn 324 000 kroner i året, og hva man kan få som ung uføretrygdmottaker, enslig, cirka akkurat det samme. Hva er poenget ditt her? Vel, for det første så gjør jo faktisk varehandelen en kjempejobb med å inkludere mennesker med utfordringer i arbeidslivet, gjennom at de nettopp tilbyr arbeid. Og det er ikke helt tilfellig at jeg velger akkurat det eksempelet. En ny butikkmedarbeider som er ung og uten erfaring har en startlønn på kanskje 325 000 kroner, og så er gjennomsnittslønnen 380 000. Mens en ung enslig som mottar uføretrygd får rundt det samme i uføretrygd. Og det betyr jo at for en butikkmedarbeider med utfordringer som man likevel velger å prøve seg, ser at en jevnaldrende som har samme utfordringer, men er på uføretrygd, får akkurat det samme, så mener jeg at det ikke gir motivasjon til å faktisk prøve seg litt. Og det er akkurat de terskelene der som jeg er opptatt av. Men da vil det betyr at Høyre ønsker å kutte i minstnivå på uføretrygd for unge enslige uføre, da? Absolutt ikke. Hva skal du gjøre med det da? Nei, jeg bruker det som et eksempel på at her ser man jo nettopp at det ikke alltid vil lønne seg å gå ut og prøve seg i jobb. Du sier det er et problem, men hva skal du gjøre med det problemet du nevner her, at de får like mye penger?
Jo, men hvis du prøver, men det er nettopp det jeg sier, at hvis man gjør som Rødt vil, øke ytelsene og fjerne alle tersklene, så vil jo den som da går på uføretrygd og kunne ha prøvd seg litt, ikke motiveres. Så det er ikke noe problem hvis det er likt, mener du? Nei, ikke nødvendigvis, fordi at hvis det er likt i det du starter, så vil du etter hvert få en progresjon som gjør at du får høyere lønn og flere muligheter senere. Men det er jo akkurat der og da at det også må lønne seg, og du må motiveres til å gjøre det lille ekstra. Og jeg synes det er helt urimelig at folk som har utfordringer i arbeidslivet skal forventes og motiveres til å gå ut i arbeidslivet av å få mindre, når vi andre faktisk ikke gjør det. Kristiansson? Ja, jeg synes også det er urimelig at de butikkansatte tjener for lite. Altså, de butikkansatte i Norge har alt for lav lønn, og det skyldes jo at eierne av de store butikkskjedene har en sinnssvak profitt. Og hvis det er sånn at Høyre mener at de formene er for store og lønningen i butikkbransjen er for lav, så er hjertelig velkommen for meg. Men altså, det er to ting å si her. For det første så er det disse ordene som brukes. Prøve seg litt ekstra, motivasjon. Jeg vet ikke om Heidi Nobelunde skjønner hva det er å få uføretrygd deg. Det er ikke sånn at du bare møter opp og sier jeg vil ha uføretrygd og 50 sekunder etter. Det er ikke som å melde seg inn i Høyre. Det koster 450 kroner å ta 10 sekunder. Det er en mangeårig, komplisert prosess, der du skal være hos en lege, så har NAV sin egen lege, så skal du klareres og klareres, og så skal du finne ut. Disse menneskene er syke på ekte. Det handler ikke om at de har vondt i viljen, at de ikke er motivert, at de ikke har prøvd litt ekstra. Du aner ikke hvor hardt de har prøvd for å få uføretrygd. Og det er det ene. Det andre er at jeg har aldri til dags dato noensinne møtt en lavt lønt i mitt liv som er opptatt av å kutte i trygdene. Jeg har derimot møtt mange som har 1 million i årslønn, sånn som meg og deg har på Stortinget, som vil det. Men jeg har aldri møtt en Kiwi-ansatt som mener at de trygder har for høy lønn. Og hvorfor er det sånn, tror du? Jo, det er fordi at gjett hvem som blir minstepensjonist. Gjett hvem som handler på minste uføretrygd. Gjett hvem som er barn av en minstepensjonist. Gjett hvilke yrker som har høyest uføregrad, altså oftest blir uføre. Det er de lavt lønte som blir de trygda folk og du skal kutte i trygdene til. Okay. Og derfor vil ikke de lavt lønte ha de trygdekuttene. Argumentasjonen min er jo ikke å kutte i trygdene, men at vi må ha en anstendig debatt om akkurat dette. Og selvsagt er det folk som er syke på ekte og som skal ha den uføretrygden som jeg så absolutt ville betale skatt for. Men, og det er ikke sånn at du bare kan møte opp på NAV og få trygd. Man går gjennom flere år med avklaring, men vi hadde jo da store endringer i arbeidsavklaringspenger som Rødt har stemt mot hver eneste gang. Og ja, den ordningen, ja, det er trygdekutt. Nei, det var mange flere endringer som vi gjorde både 2015 og 2017 som dere har vært imot. Og den ordningen ble kalt et rullebånd ut av arbeidslivet. Det ønsker Rødt å opprettholde, mens vi gjorde nødvendige endringer. Og det er den debatten som jeg mener at skal være mer. Kristiansson, Rødt vil jo øke utbetalingen til folk på trygd og andre utenfor arbeidslivet. Hvis Rødt får føre sin politikk over tid da, og får til et skikkelig løft, har det noe å si hvis folk utenfor arbeidslivet får mer i offentlig støtte enn det man får i lavtlønte yrker? Det kan hende at det har, men det er en veldig søkt problemstilling. Rødt sin politikk er å løfte disse ytelsene opp til fattigdomsgrensen i EU i første omgang. Så kan vi jo møte seg igjen. Men kjøper du logikken, var spørsmålet da? Ja, altså, jeg er helt enig at hvis det er sånn at du får 10 millioner kroner i året for å gå på arbeidsavklaringspenger, så kan det hende at det finnes en eller annen høyre politiker som synes det virker profitabelt. Men jeg tror ikke det er så langt fra realiteten at det går nesten ikke med på å diskutere det. Ok, men hvis du får 20-30 000 mer da med Rødts politikk, hvis dere skulle få gjennomslag for en del av politikken deres og ikke ta dagligvarebaronene, som dere kaller dem, men får da løfta ytelsene vesentlig, og man faktisk får mer støtte enn man kan få på en lavtlønt jobb. Hva vil det føre til? Ja, da må man jo fortsatt være syk da, for å få de ytelsene. Man må jo fortsatt gå til legen, man må jo fortsatt gå til NAV-legen etterpå, man må jo fortsatt gjennom et mange år langt avklaringsløp. Sånn at vi sitter og har en helt sånn, for i mine øyne, Charlie og sjokoladefabrikken-aktig diskusjon. Hva skjer hvis jeg får en gullbillett i morgen? Disse menneskene er fattige. Hver fjerde ufør i Norge lever under fattigdomsgrensen. Det er diskusjonen nå. Sånn at det er ikke noe realitet å sitte og diskutere her om de trygda i Norge har for mye penger. Og den diskusjonen der vil jo Høyre ha veldig ofte, men det er jo... Okay. Ja, jeg vet ikke om de vil kutte i trygdene, men det høres jo sånn ut da.
Kort til slutt, Nordby Lunde. Vel, altså, for det første, fattigdomsgrensen i EU forutsetter at du betaler for nesten alt selv. I Norge så er det velferdsstaten som tar de utgiftene for deg samtidig som du får en annen jobb. Så det er lavinntekt, men det å hjelpe folk ut av lavinntekt, vedvarende lavinntekt og inn i arbeid, det mener jeg faktisk må være et mål. Ok, takk Mimir Kristiansson i Stavanger. Takk Heidi Nordby Lunde her. Dette var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.